Hei og hjertelig velkommen til del 3 av denne Compose-serien om PDF-templat. Mitt navn er Alexander, og i dag skal vi se på hvordan du kobler spørsmål med alternativer til PDF-templat. For det er ikke nødvendigvis helt rett frem. I forrige tutorial kjørte vi en prosess som populerte et PDF-templat med skoleinformasjon, og i denne videoen kommer vi til å bygge videre på den samme prosessen, så jeg anbefaler å se del 2 hvis ikke du har gjort det allerede. Inne i mappa radioknapper har jeg gjort klart et ekstra skjema med flere spørsmål som hvor mange elever huser skolen, hvilken type skole og hvilke fremmedspråk som tilbys. Her har jeg brukt spørsmålstypene radioknapper, nedtrekksliste og sjekkbokser. Altså alle spørsmålstyper som har flere alternativ. Fallgruven når man kobler spørsmål med alternativer mot PDF-templat er at man forventer at alternativteksten dukker opp i PDF-en. Det gjør den ikke. Det er svarverdien til alternativet som velges, som havner i PDF-en. Så hvis vi hadde valgt det første svaralternativet her, 1 til 100, så hadde vi fått svarverdien 1 i PDF-en. Derfor har jeg i de andre spørsmålene gjort svarverdiene de samme som alternativtekstene, fordi jeg legger opp til å skrive ut svaralternativene som velges i prosessen i PDF-en. Men det har jeg ikke planer om å gjøre med radioknappspørsmålet, og det er derfor jeg ikke har like svarverdier og tekster. I stedet for skal jeg vise dere hvordan du viser radioknapper direkte i Acrobat. I denne mappa har jeg gjort klart en utvidet versjon av skolemeldingen med nå rom for antall elever, skoletype og språkfag. Planen er å lage radioknapper til venstre for hvert alternativ under antall elever i Acrobat, og hente svarverdiene på vanlig måte innenfor skoletype og språk. Vi bruker samme metode som for fritekst, og har en blank versjon, og en med understreker som vi lager PDF-er ut av. La oss åpne de i Acrobat og klargjøre skjema på begge. Sånn. Parat har jeg også skolemeldingstemplatet fra friteksteksempelet, ferdig formatert og med samme alias. Og da jeg la til de nye spørsmålene nederst, så gjorde jeg det sånn så jeg enkelt kunne kopiere alle feltene inn på nytt herfra, uten å måtte bruke masse tid på å flytte feltene rundt, eller formatere alle feltene på nytt. Så da er det enkelt å kopiere og lime de inn, og bare hente de nye feltene herfra. Jeg gjør dette litt fort siden jeg allerede har vist hvordan det gjøres. Og aliasene til spørsmålene er henholdsvis skole, og siden vi ikke kan bruke norske bokstaver, kan jeg ikke bruke aliaset språk, så da blir det sprak. Og forresten, nå som vi har en bunntekst som går over flere sider, så kan du markere feltene i bunnteksten, høyreklikke og trykke på dupliser på tvers av sider. Slipper du å lage feltene flere ganger. Så la oss lage radioknapper. I klargjør skjemamenyen ser vi at du har mulighet til å legge inn nye felter, sjekkbokser, nedtekstmenyer, kalenderfelt, mye annet du finner i Compose. Men for nå holder det med et eksempel med radioknapper. Vi zoomer litt inn, trykk på radioknappen, og trykk der du vil ha den. Da ser vi en gul meny dukke opp, hvor vi må skrive inn øverst hvilket alternativ det er, altså hvilken svarverdi. Og hvis dere husker så satt vi svarverdiene på spørsmålet til å være 1, 2, 3 og 4, og gruppenavnet tilsvarer aliaset til spørsmålet, som jeg i skjema satt til å være antall elever. Og hvis dere ser til høyre her nå, så ser dere at vi har etablert en spørsmålsgruppe med radioknapp-alternativer, hvor gruppen, altså spørsmålet, henvises til med aliaset antall elever. Og hvis vi kopierer knappen, og sørger for at den er på samme linje som den første, og gjør det samme for de to siste alternativene. Så endrer vi svarverdiene til radioknappene, så de henviser til hvert sitt alternativ. Da har vi et nytt templat vi kan lagre og teste ut. Vi kan kalle det utvidet skolemelding. Og tilbake i Compose laster vi det opp. Jeg spoler litt raskt gjennom dette, siden dette ble vist i detalj i del 1. Og hvis vi går i fritekstmappa og lager en kopi av prosessen derfra, kaller den utvidet prosess for eksempel, flytter den inn i radioknapper-mappa,
Så kan vi legge til det ekstra skjemaet i prosessen. Slik. Og vi skal bruke et annet templat, så vi tømmer PDF-aktiviteten, legger inn nye templater, kobler til felter. Nå skal vi fylle ut templatet med informasjon fra 2 skjemaer, så da må vi gjøre det 2 ganger. Og for å passe på at vi får vedlagt riktig vedlegg, fjerner vi det gamle vedlegget og legger til det nye. Lagre og... Nei, vi må jo endre nettadressen til prosessen, så vi ikke får 2 prosesser som kjører fra samme lenke. Det er lett å glemme når man kopierer en prosess, sånn, og teste ut tjenesten. Så her er det ekstra skjema. La oss være litt på måfå, og hei, kan godt hende Kongsvinger har et helt killer språktilbud, hvem vet? Det viktigste er at vi får demonstrert hvordan det ser ut på en PDF når du velger flere alternativer. Og da har vi fått mail. Og da ser vi at riktig radioknapp er markert. Svaret fra nedtekstlista ble riktig, og Compose serverer et snasent komma og mellomrom mellom hvert alternativ du sjekker av. Så da skal du ha ganske god kontroll på PDF-templat etter disse 3 videoene. Men hvis du ikke fant de svarene du trengte, så legg igjen spørsmål i kommentarfeltet, eventuelt hvis du har noen ønsker til hvilke videoer jeg skal lage i fremtiden. Ha en videre fin dag. Ikke svi av budsjettet på vedlikehold av rigid kode. Besøk oss på våre nettsider og finn ut hvordan du senker utviklingskostnader med low-code.